Hallo Luke, nå velkommen til... Nei, det er ikke noe video. Jo, en ny infovideo som jeg måtte til dele. Jeg skal se... Ja, søndag 9. november så skal jeg og Martin reise på Spillexpo i Lillesø. Hva sier du? Hva synes jeg? Woo! Party! Yes. La oss se. Ja, vi drar inn på en søndag, for på lørdagen så er det ganske fullt, så da kommer vi til å... Da kommer vi til å stå nesten i kø på lørdagen, men på søndagen så slipper vi mye kø, så da kan vi drive på hva vi vil. Men det er en spesiell ting vi skal gjøre der. Martin, kan du forklare det? Ja! Vi skal på konkurranse for å velge med, ja, på sånn her... Super Smash Bros. Melee-turnering. Og den som vinner kan velge fritt mellom GameCube, Nintendo 64 og... Hva var det siste? Nei, hva var det med? SNES og NES. Og det blir GameCube for meg, altså! Mine favorittspill er på GameCube! Ja, det er Retroland som arrangerer denne konkurranten turneringen, så... Vi må jo bare trene i en uke. Jeg spiller på TDS'en, og Martin driver på Brawl. Super Smash på TDS altså, så det blir veldig spennende. Vi liker jo Super Smash veldig godt. Så... Vi er jo veldig gode, så vi får se om vi klarer å vinne en GameCube fra Returland. Så det blir veldig stas. Ja. Vel, hvis du... Har en mulighet til å dra på Spillexpo på søndagen, så kom og hys på oss. Vi er der hele tiden. Vel, det var det eneste informasjonen vi har å tilby, så... Tusen takk for at du hørte og fulgte... Tusen takk for at du hørte på hva vi skal gjøre denne gang... på søndagen i november, så... Ja. Tusen takk for meg, og tusen takk til Martin som er her i dag og spiller Dirt på Xbox. Ok, vi snakkes!